they mistook leverage for genius. Leverage for genius. I would recommend Japan. The governments don't rule the world. Goldman Sachs rules the world. Velkommen til episode 227 av podcasten Tid er penger, en podcast med Peter Warren. Jeg heter Sverre og produsent, og dagens episode presentert av Fixrate. Fixrate gir deg mulighet for å skyte inn penger og få vesentlig bedre rente enn vanlige bankrenter gjeld for bedrifter. Akkurat nå det beste tilbudet 5,11% innskuddsrente. Rimelig bra. Dagens episode også presentert av Dealflow, en markedsplass for tidligfase bedrifter. Det seks nye bedrifter som har ute nå prospektene sine, så det bare går på dealflow.no for å se dem. Temaet i dagens episode først en gjennomgang av markedet. Skal vi gjennom en del diverse nyheter. Det masse små ting som kan være relevant som vi har sett litt på. Videre har Peter en kommentar om det statlige salget av Argentum og omstendigheter rundt det. Nvidia som opp 215,000% siden børsnotering. Og spørsmålet bør du starte dagen din som Jamie Dimon? Og som har vært tilfelle i mange år nå, så Tid er penger sponset av IG. IG en nettmegler som tilbyr veldig mange forskjellige ting. Og i dag tenkte jeg vi skulle snakke litt om støtten de gjør i tradingen din. Så på deres egen side så fokuserer de på seks forskjellige elementer. Det ene at de har et team av eksperter for å hjelpe deg, som du får både hjelp på plattformen og valuta produktene. Du har også et kundeserviceteam der du kan spørre om hjelp og også delvis få tilsendt mulige strategier, ideer, de har eget analyseteam. Du kan nå dem på telefonen helt fram til 11 på kvelden. Du kan få et personlig innblikk i hvordan du gjør traden din mer vellykka med deres analyseverktøy. Du har et eget community inne i IG sitt system, som heter IG Community. Og du kan forbedre tradinga på de kaller IG Academy. Så hvis du vil signe opp på IG, så det ig.com/no. Hvis du får spørsmål, så kan du si du hørte det på Tiderpenger. Jeg ikke helt sikker på om jeg spør om det. De har 313 000 kunder og 17 000 markeder. Så det mange med som deg, og mye å velge mellom. ig.com/no. Da starter vi. Det Labor Day i dag, Peter. Har du på deg hvit buksa? Nei, jeg har faktisk vært med shorts etter å ha trent, faktisk. Så nei, jeg burde kanskje det. Don't wear white after Labor Day, som det heter. Riktig. Nei, har Labor Day noe signifikans i finansmarkedene? Er ikke det litt sånn at når høsten starter, så begynner mørket liksom å komme i markedet? Er ikke noe sånn? Ja, det er muligens noe sånn, men det er jo først og fremst, ja. Fordi oktober har gitt noen altså kraftig negative utslag. Det er ikke det at oktober alltid gir negative utslag, men men de vi husker er jo virkelig store, og vi husker definitivt ikke, i hvert fall det gjør ikke jeg, noe store til oppsiden i oktober, så det er nok litt det som hefter ved. Jeg har sett litt på, for øvrig, på august, og det er, altså siden vi bare er en dag inn i den nye måneden, da uken sluttet i forrige uke, tenkte jeg at det var mer interessant å se på august, og da har vi jo på toppen da, på avkastningstoppen om du vil, så er det faktisk europeisk gass, altså nederlandsk gass, som er opp 23%. Og årsaken er den vi har snakket om. Egentlig er det to. Altså det ene er faren for streik i Australia, som da tilfører blant annet Europa med LNG. Altså liquefied natural gas. Det er den ene, og den andre er jo vedlikehold av rørledninger og slikt som foregår, og det har jo da presset prisen på gass opp. Og det har da de stakkerne, og det er ingen tvil om at de som bor på Sørlandet, mens vi her på Østlandet og selvfølgelig lenger nord også, og for så vidt Vestlandet har da lave strømpriser, så har de på Sørlandet høye strømpriser, og strømpriser som er, ja,
Hva blir det? Det blir nesten 10-20 ganger så høy som det vi har her. Og hvorfor? Jo, hovedårsaken er at det er jo da eksportkablene som går ut derfra. Som først og fremst, og så har de hatt mindre nedbør. Men nok en gang, og det er ingen tvil om den effekten som disse utvidede eksportkablene har. Vi på resten av landet liksom sitter og gleder oss over at strømprisen er nede i dag er den jo minus. Det er før nettleie, bare så det jeg har sagt. Altså når nettleien kommer på, så er den er jo fort 5-36 øre per kilowatt, så den drar på den. Så det er en illusion å bare se på. Det var jo genialt å skille nettleien fra strømprisen, for det gjorde at man kunne ta seg bedre betalt. Men jeg må jo si at jeg har sympati med de på Sørlandet nå, som da ikke kan nyte av lavere strømpriser. Ellers så var britisk naturgass, egentlig av samme årsak, da, opp 22% i august. Kullprisen var opp 14%, samme, altså det er Newcastle i Australia, vil jeg merke, altså alternativ energikilde. Uran var opp 13%, og faktisk nordisk strøm for levering i fjerde kvartal var opp 7,4. Men midt mellom disse, mellom uran og nordisk strøm, så har vi da olje i norske kroner. Så du skulle vært long olje, short norske kroner, det ga 8,8% avkastning i august. Så hadde du da kjøpt deg dollar og investert i olje, altså kjøpt dollar med norske kroner, så du var long dollar, short kroner i utgangspunktet, og så brukte du da dollaren din til å kjøpe olje, så var du 8,8% i den måneden alene. Så er det jo også slik, altså det er par ting som er litt spennende når det gjelder olje. Det ene er at vi har snakket om den, hvor stramt det har vært i oljemarkedet, altså den balansen i oljemarkedet. Også i forrige uke, så falt onshore-lagrene for olje med ytterligere 4 millioner fat. Så det er en del, altså det er fortsatt stramt i oljemarkedet, men der du kan se hvor dette virkelig slår ut, det er jo, Biden har jo da kastet bort sin mulighet til å bli seende så ut som en helt ved at han presset ned bensinprisene i USA gjennom å bruke olje fra de amerikanske strategiske lagrene, altså rett og slett solgte den oljen ut i markedet for å legge press på oljeprisen, altså en nedadgående press på oljeprisen, og derved også bensinprisen, og det lykkes han med. Og så sier de at de under 70 dollar så skulle de kjøpe dette tilbake igjen, altså rundt 68 dollar skulle de da kjøpe olje tilbake igjen, og så gjorde de det ikke. De ble tilbudt olje, men var ikke interessert i å kjøpe det, så de satt på gjerdet. Og nå er da oljeprisen 15% høyere, det er det ene. Og det andre er vel at Biden, nå kan det være at jeg tar feil fra hukommelse, og da vet jeg at noen kommer til å rette på det, og det er fullt akseptabelt, bare sånn, men jeg mener at i gjennomsnitt salget av amerikansk olje hadde skjedd mellom 83 og 84 dollar fatet, så nå, altså han kunne jo blitt en helt ved å fylte opp disse lagrene, stabilisert markedet, og samtidig tatt en gevinst. Altså da ville velgerne vært fornøyd ved at de hadde fått rimeligere bensinpriser, og han hadde fått en gevinst ved at man kjøpte oljen tilbake til lavere pris, og den har da man gitt fra seg. Så lykke til å forklare det til velgerne, men det er en annen sak, så... Og SPR-lagrene, de var også, hvis jeg ikke tar feil, var også lavere i forrige uke. Når det gjelder, jeg nevnte jo dette med short norske kroner, hvis jeg bare kan ta litt om det, altså da har du dollar norske, som da i forrige uke er, dollar norske går 4,8%, og det er ganske mye, og hvis du da ser det i forhold til for eksempel rubler da,
så är det bara alltså rubel svekker sig riktigt nog mer är land I krig bara så vi är enig om det. Men annet enn det, altså for eksempel tyrkiske lire styrket seg mot dollar. Dollar yen som har vært veldig, altså hvor dollaren har vært sterk og yen har vært svak, den var 2,21, altså 2,2%. Så, mens norske blant det svakere. Og når du ser på det som har skjedd med oljeprisen, altså en ting at norske kroner svekker seg, men når norske kroner svekker seg samtidig med at oljeprisen går opp, så det ganske klar brudd I en korrelasjon som på en måte går tilbake lang, en positiv korrelasjon som går tilbake lang, ganske langt tilbake i tid. Så her, alle sier at ja, men oljeprisen ned, da skjønner jeg at krona svak, så oljeprisen ganske kraftig opp, og like, så svekker kronen seg samtidig. Da kan man ikke bruke politisk eller på annen måte, da kan man ikke bruke oljeprisen lenger som en unnskyldning. Ellers I forrige uke så var jo da, av de tingene vi følger med på, så var Galaxy ned 20%, altså dette selskapet til Mike Novogratz, som tar sikte på å være en investeringsbank innenfor kryptovaluta. Det henger sikkert ganske mye sammen med, altså det skjedde ganske mye på kort tid innenfor kryptovaluta, først og fremst. Først som skjedde var jo at amerikansk domstol fant ut at det amerikanske finanstilsynet, altså SEC, behandlet da forbudet mot å opprette spot bitcoin, altså fond som da sitter på fysisk på bitcoin. De har jo ikke latt, de har jo vært imot det og forhindret at de fikk lov å etablere seg, og da domstolen I USA har funnet ut at det var feil og urettferdig. Det var liksom det første. Men så kommer du til fredag, og det gjorde vel at bitcoinprisen steg fra rett I underkant, hvis nå tar jeg fra hukommelse igjen, fra rett I underkant fra 26 og opp til over 28 000 dollar per bitcoin. Men så, på fredag, så gikk bitcoin, jeg vil ikke si fritt fall, men falt da kraftig tilbake igjen. Og det var som følge av at mange hadde forventet at SEC ville tillate, fordi mange andre forvaltere, også blant verdens største forvaltere, har søkt om å få opprette samme type bitcoin-fond som da Grayscale forsøker å få denne trusten sin konvertert til, altså som et aksjefond. Og I stedet for å godkjenne dette, så skjøv da SEC på den deadline. Og det gjorde at det resulterte I et umiddelbart fall av fall i Bitcoin. Men eksperter mener fortsatt at det mest sannsynlig at SEC vil bli tvunget til å godkjenne opprettelsen av den type fond, men Gensler har liksom stukket nakken ut og her mot kryptovaluta og bitcoin, så man tenker seg at dette her kan ta litt tid. En annen ting at det jo en konkurranse mellom SEC, som da vanlig, altså finanstilsynet som da håndtere aksjer og obligasjoner, konkurranse mellom det og CFTC som handler future-kontrakter og råvarer, om hvem det som skal regulere krypto. Men uansett så tror jeg de aller fleste mener at regulering av dette området vil være bra. Og hvis, eller når man da vedtar at, eller når man da tillater opprettelsen av disse her fondene, så forventer man en økt etterspørsel, og det skal rart gjøres om det ikke Vi har jo sett den rabatten som Grayscale-fondet har, altså fordi du ikke kan innløse I og få bitcoin dine, så har jo den handlet til en betydelig rabatt, og den har jo vært nesten 40 dollar, den har krøpet inn mot 17 dollar, jeg tror den kanskje utvidde seg litt på fredag til rundt 18. Så det det som foregår innenfor der, annet enn det så var tankrater ned, og det gjorde at den ETF-en som
som du kan kjøpe, som da investerer i plasserer i tankrater. Den var ned 20%. Den blokk som da er en ETF som har med selskaper som utvikler blokkjeden, var ned 16%, og bitcoin var vel ned 11%, og det var på mens altså, når det gjelder bitcoins del, så er den opp 30% hittil i år. Så det var litt av det som skjedde. Så kan vi si at et par andre ting som var interessant, og det er jo at hvis du så på Oslo Børs, for i august så var det jo den opp i rett i underkant av 1%, mens Nasdaq var ned 1,6%, S&P 500 var ned 1,8%, og MSCI World, altså verdensindeksen, var ned 2,4%. Og det høres jo veldig bra ut for Oslo Børs, helt inntil du tenker at den er i en fallende norsk krone, og dermed så blir den faktisk dårligere enn de andre hvis du ser på internasjonal kjøpekraft. Men er du i kroner, og tenker bare på å bruke kroner, så var det en positiv sak for deg. Ellers så er denne AI, denne ETF-en som investerer da innenfor selskaper som utvikler kunstig intelligens, den var vel litt grann ned, men den er opp 40% hittil i år. Den blockchain-ETF-en er for øvrig opp 46% i år, så alt i alt så er det bra, men august var en klar setback. Det var vel tallenes tale for august. Da er vi tilbake med et nytt sponset intervju som absolutt jeg tror er ferdig å høre på i dag, og det er i serien de kaller med deres egen ord, som er når vi snakker med dem som leder bedriftene og kjenner bedriftene selv, mot at vi forstår virkelig hva de driver med. Og så vi sitter med Robert Berg fra Instabank i dag, og jeg tror det er veldig mange som lurer på hvordan er status nå å være norsk bank akkurat nå i 2023? Du, sånn fra vårt hjørne av bankverden, så er det egentlig relativt bra. Vi har jo et marked der ute som selvfølgelig er preget av alt det som skjer i makroøkonomi og inflasjon og renteutvikling og så videre og så videre. Og det er klart at det påvirker oss jo. Vi har en diskusjon som pågår mellom dette med, som mange politikere har tatt av, at bankene setter opp utlånsrenta i takt med Norges Bank, og man ikke setter opp innskuddsrenta, sparerenta, tilsvarende. Men der kan jeg si at for vår type bank så er ikke det tilfellet. Så vi har jo da en historisk god innskuddsrente, og det har flere av våre nære konkurrenter også. Og det er litt spesielt at det er såpass bra sånn som det er nå. I tillegg så leser man jo mye om at folk sliter på hjemmebane med økonomien, og biler blir tauet inn og beslaglagt og så videre og så videre. Men vi ser ikke så mye til det. Vi ser en litt økning i mislighold, som sikkert er et uttrykk for at flere sliter litt med å få økonomien til å gå rundt. Men vi har egentlig stabile nivåer, både når det gjelder mislighold og når det gjelder tap. Så alt i alt, så må jeg si at for en sånn nisjebank som oss, så ser verden relativt bra ut her vi så. Dere har økt omsetning en god del fra i fjor. Kan du fortelle litt om hvorfor det akkurat har gjort det, og hva som har skjedd? Ja, det kan jeg fortelle litt grann om. Vi har jo hatt en strategi, en periode som har som overskrift, kan du si, å gå fra en forbrukslånsbank til å bli mer enn en bank med flere produkter. Vi kaller det selv en fokusert forretningsbank. Og
i den planen da, så startet vi i 2016 med bare noen enkle produkter, sparing og forbrukslån, og så har vi gått over til Finland og Sverige med de produktene. Så i tillegg så lanserte vi kreditkort i 2018, og så startet vi med boliglån i 2020. Nå i sommer så har vi lansert en bedriftssatsning, som vi nå er i en skaleringsfase på. Første omgang er det en kassakredit, men det vil fortløpende komme flere bedriftsprodukter utover i neste år. Men den satsningen vi gjorde med boliglån i 2020, den har jo vist seg god. Der har vi hatt en sterk vekst, slik at vi har jo nå 60% av våre utlån i Norge er boliglån. Og tar vi med Sverige og Finland, så er over 40% av alt vi har utlånt, det er boliglån. Så det korte svaret, selv om ikke dette blir så kort, men det korte svaret er at det er den gode veksten vi har hatt på boliglånsområdet som har resultert i inntektsveksten vår. Når man tenker på tilbake til status for banker, det er jo mye snakk om eksponeringen for næringseiendom for banker. Hvordan er deres eksponering på det feltet? Har dere noen eksponering i det hele tatt? Vi har ingen eksponering mot næringseiendom i dag. Det kan jo tenkes at vi har litt indirekte gjennom kassekreditproduktet vårt, men det er svært minimalt om overhovedet til stede. Hvis du hadde sagt det i 2019, så ville jeg kanskje sagt, å, stakkars deg, og nå er du bra velsignet når du ikke har den eksponeringen, for hvem vet hva som skjer der? Nei, det er akkurat det da. Men det er vel som alt, at alt som kommer opp, det skal jo ned, og det som går ned, det skal jo opp. Så det vil jo alltid være svingninger i de ulike områdene. For eksempel, da vi startet opp i 2016, så var det jo kjempeetspørsel etter forbrukslån, og i det hele tatt usikrede krediter, salgsfinansiering og så videre. Og så bremset jo dette opp i 2017 og fikk jo omtrent full stans i Norge i 2018 og 2019 og gjennom pandemien. Men i dag, som vi skriver høst 2023, så er jo etterspørselen etter usikrede produkter, om ikke på nivå vi hadde i 2016-2017, så er det i hvert fall kommet betydelig opp igjen. Nå regner jeg med at vi vil få noen år hvor det er god etterspørsel og lønnsomhet i det produktområdet. Og sånn vil jo variere mellom bedrift, boliglån, forbrukslån og så videre. Og der har du inngangen da til strategien vår, hvor vi ønsker å stå på flere ben som på en måte kan fungere motsyklisk også. Du nevnte så vidt kassakredit. Og når du kaller det en forretningsbank, er det et nytt område for dere? Ja, det er et helt nytt område. Vi har aldri gjort noe på bedriftsmarkedet tidligere, altså aldri som vi siden 2016. Jeg har tidligere jobbet også med bedriftsmarkedet i Santander, som eksempel, og i Kanobank, så jeg kjenner jo produktene i dette markedet er relativt godt, og vi har jo nå ansatt også tre personer fra starta som jobber konkret da med denne satsningen, og vi er ute nå og rekrutterer etter flere. Så dette er helt nytt for banken og spennende, men vi ser jo at det er et marked der ute, små og mellomstore bedrifter som har utfordringer med å få etablert god samarbeid med de store forretningsbankene eller sparebanker for den saks skyld. Så det er en åpning her, og vi har jo gode konkurrenter som har vist at det går an å få dette markedet til å fungere godt. Du var jo her gjest hos oss for cirka et kvartal siden. Hvordan har det gått siden sist? Du, det har gått veldig bra. Jeg vil si at banken er i veldig god utvikling. Vi har jo guidet på noen ganske offensive
KPI-er ut i markedet. Og det er veldig tilfredsstillende for oss hver gang vi har et kvartal og kan levere tall som bekrefter at vi er på god vei i den retningen som vi har guidet markedet på. Og det er ikke noe hemmelighet at vi i løpet av et par års tid, 2-3 år, skal gå fra å være en bank som har en utlån på drøye 5 milliarder til det dobbelte, altså en bank som har 10 milliarder eller mer i utlån. Og i den veksten så ligger det jo en skaleringseffekt som gjør at lønnsomheten i banken vil utvikle seg enda sterkere enn veksten i utlån. Avslutningsvis, hva du tenker om fremtiden? Du har jo mer enn gjennomsnittlig innsyn i folks økonomi, og når du nevner biler og båter og alt det, så hva du tror kommer til å skje fremover? Altså, det blir veldig spennende å se hvor lang denne perioden blir med høyrentemarked. Altså, nå kaller man det jo en dyrtid. Og det er jo et artig begrep for så vidt, men hvis det fortsetter med renteøkninger fremover og dette strekker ut i tid, så blir det litt mer spennende enn jeg liker, tror jeg, fremover. Men hvis det nå er sånn at vi er nære rentetoppen og kanskje må leve med en renteøkning til fra Norges Bank, og at det ellers begynner å pikke nedover igjen utover 2024, så tror jeg at liksom det norske folk som sådan og de norske hjem har svidd litt, men at de kommer ganske greit ut av dette her. Og da beholder vi helt sikkert stabiliteten både bankene og i boligmarkedet og i det hele tatt. Så la oss si det sånn, jeg er relativt optimistisk, men det er alltid et men. Det er i hvert fall litt fint å høre, så får vi bare vente og se. Jeg er selvfølgelig spent på valget også, for jeg føler jo at utviklingen i boligmarkedet og litt av en del andre økonomiske faktorer henger litt sammen med de som legger opp rammevilkårene for oss som privatpersoner og for bedriftene i Norge. Tusen takk for at du var med på dette intervjuet. Bare hyggelig. Skal vi ta en par saker som har skjedd den siste uka? Eller sånn smått og stort. Forresten, hvis vi sitter og venter på åpninga, hvis du mot formodning skulle få den her før åpninga i USA, eller på hvorfor det ikke er åpent, så det er Labor Day i dag selvfølgelig, og stengt og alt sammen. Derfor er det litt ekstra rolig i markedet. Men OpenAI, selskapet som står bak ChatGPT og så videre, targetet å omsette for 1 milliard dollar i år. Og så sier at de her AI-selskapene har jo definitivt mistet oppmerksomhet, trafikken er ned, men det vi ser er jo at det er veldig mye sånne business use cases som ikke blir så mye overskrifter av og sånne ting. Så jeg tror ikke bruken av dem som faktisk bruker det går ned, men definitivt hypen har dødd litt ut. Hugging Face har jo hentet inn penger og er verdsatt veldig høyt, og kan være kanskje et mer naturlig fokus enn OpenAI når det kommer til AI, hvis man skal fokusere på et selskap. Så du den bestillingen som kinesiske NIO hadde fått fra Oslo Taxi? Nei. Basically, altså det er jo tilsynelatende taxi over mange regioner og sånn. I den forbindelse så dro jeg opp for å se på de her NIO-ene, for at de kinesiske elbilene har egentlig ingen begrep over det. Og etter jeg hadde sett de der, så tenker jeg at faen, Mercedes har trøbbel, altså. Virkelig? Kvaliteten var så mye høyere enn jeg trodde. Oh, wow. Og det at Oslo Taxi gjør en sånn bestilling, altså en avtale da,
det er jo legitimerer jo hele markedet, ikke sant? Det er jo dem som forbruker mye biler og sånn. Og når du ser liksom, altså selvfølgelig, det er jo litt quirks med kinesiske biler fortsatt, men det er kommet langt, altså. Så jeg tenker de etablerte Toyota og Mercedes og forstår vi. Tesla åpner jo den døra. Og nå har kineserne stormet gjennom den. Det var min oppfatning jeg var der. Jeg var sjokkert over hvor komplett det var. Oh, wow. Jeg har ikke sett disse bilene i det hele tatt. Jeg regner med at det tar en stund før de kommer ut i trafikken, eller er de Nei, de er i trafikken. Jo, de har vært i flere år i Norge. De har flere... De har Nei, jeg tenkte under Oslo Taxi, det var det jeg mente. Ja, noen er vel på veien, men det her er en ny kontrakt. Jeg la det ut på hjemmesiden, det var en link til elbilet til nå. Oh, nice. Men det bare fortsetter å vise at det der kinesiske den kinesiske manøveren på elbilfronten, det tror jeg har skikkelig potensial, altså. Vil jo hjelpe Kina veldig i de her vanskelige tider. Ellers så går det mot en sånn ny government shutdown i USA. Enda en. Ja, hvor mange har det vært de siste 10 årene? Det er bra mange. Ja, det er bra mange, jeg er helt enig. 1. oktober. Ja. Ikke at det har ingen signifikans for markedet normalt sett, men du har et ganske betent politisk klima der, så at de skal få trøbbel og ikke få gjennom sånn brofinansiering for staten, det tror jeg nesten er en given, nå, sånn som de krangler. De prøver jo nå å stille Biden for riksrett, eller hva det heter for noe. Impeacher han. Så, for å ha utvidet? Jeg tror det er på grunn av sønnen hans. Jeg er ikke helt sikker på hva det er, men jeg tror drama ikke kommer til å gi seg med det første. Nei. Følger du den Trump-rettssaken? Eller Trump-rettssaken? Ja. Du med på det? Ja, jeg gjør det. Jeg gjør det. Hva er taken din på det? Nei, altså, jeg registrerer jo det at det ser jo ut som det bare styrker hans oppslutning. Som betyr jo at liksom halve landet er i total fornektelse over det som skjedde. Samtidig så registrerer jeg også at disse Pride Boys som da gjorde, fulgte oppfordringen og marched on the Capitol, har fått fengselsstraffer, de som har vært oppe i retten, og det var noen i forrige uke, på mellom 15 og 18 år. Så jeg synes det er interessant, og det er jo selvfølgelig også ikke minst interessant at du kan bli dømt i alle disse her og fortsatt bli president. Det er visst ingenting i veien for i USA, det er jo merkelig. Men det er jo til de grader polarisert i USA. Jeg kan aldri huske å ha sett landet så splittet, men jeg kan heller ikke huske å ha sett så mange andre land splittet også, skal det, for å være ærlig. Men det der er en sånn evne til å totalt lukke øynene for fakta, det er jo skremmende. Og det er ikke, altså det er skremmende nasjonalt for USA, men det er jo ikke minst skremmende for resten av verden. Altså hvis Trump kommer til makten igjen, så kan man regne med, altså siden han 2 ganger hadde besluttet at USA skulle forlate NATO, og det var bare tilfeldigheter, eller sagt på en annen måte, inngripen av de voksne i rommet i administrasjonen som gjorde at det ikke skjedde under hans presidentskap, så er det vel tvilsomt om NATO ville overleve en ny runde. Så det skaper jo utrolig global usikkerhet. Jeg tror han hiver Ukraina og Taiwan rett under bussene hvis han kommer til makten. Så... Men er det ikke sånn i de presidentkampanjene at den som leder tidlig ofte ikke vinner? Men altså, han leder jo veldig mye da. Altså, han leder jo veldig mye, men det som forbauser meg er at det virker ikke som noen annen får noe solid oppslutning og dermed kan være en aktuell kandidat, i hvert fall ikke så langt. Og det spiller ingen rolle hva man har Trump på tape og har sagt. Altså, nå er jo noe kommet frem av den bevisførselen og så videre. Man bare overser det fullstendig. Nei, dette er fake news. Altså, han klarte å lage... Det stemmer ikke. Uansett om han har sagt det i full offentlighet, så gjelder ikke det.
Det viser jo bare hvor stort det å være kjendis er i USA. Det må, hva annet kan det være? Nei, jeg vet ikke, men det viser jo, altså det viser at halve landet er i total fornektelse. Det er det ene, men det andre er at det viser hvor ekstremt vanskelig det er å spå eller forutsi eller forsøke å forutsi fremtiden. Altså vi syns jo alle at det er komplisert innenfor økonomi, og hvorfor er det komplisert? Jo, fordi det er ekstremt mange variabler som skal til, og det er variabler som vi kjenner, og selv om vi kjenner de, så vet vi ikke hvordan vi skal vekte dem. Vi kan forsøke å vekte dem, vi tror vi vet det, men det viser seg at de har en annen betydning når push comes to shove, jeg vet ikke hva det heter på norsk, men altså når det gjelder. Og så, i tillegg så har vi alle de andre faktorene som kommer inn, for eksempel, altså hvis du bare tar det som er oppe i dagen i dag, altså det at du har den usikkerheten du har med USA, du har en renteoppgang man de aller fleste ikke har sett maken til. Du har krig i Europa. Det kan lett bryte ut noe i Asia, da tenker jeg rundt Taiwan. Og hvis du sammenligner det med den perioden hvor vi hadde kvantitative lettelser og null eller negative renter og en globalisert verden når det gjaldt handel, hvis du sier at du kunne forstå at markedene gikk opp på det, og nå har du reversert alt dette, gjort verden vesentlig mer usikker, gjort kostnadene vesentlig høyere, gjort det mye dyrere å foreta investeringer og skape lønnsomhet, og allikevel så har det bort, altså det hadde effekt på markedet i fjor, men bortimot ikke sant? Mange land har det kommet opp, har børsene kommet opp i samme nivå. Du har truende energikrise, muligheten for at Europa går tom for strøm. Det kan skje igjen, selv om lagrene nå er ganske fulle, så kan det skje fordi vi hadde en unormalt varm vinter i Europa i fjor. Og folk hadde virkelig strammet inn livremmen når det gjelder forbruk av strøm. Men herfra så man har ikke samme muligheten. Altså man kan opprettholde et lavt forbruk, men du kan ikke tyne det ytterligere. Får du kald vinter og så videre. Det er så mange faktorer. Og likevel så fortsetter egentlig ting akkurat som de var, som om du skulle tro at det var kvantitative lettelser, alle disse stimuliene var på plass, eller i hvert fall oppfører vi oss slik. Og det, sånn rent sånn fundamentalt, så burde vi sett en stor endring i folks atferd nå kontra da. Jeg sier ikke at ikke folk lider, for det gjør de, men det er en stor, stor forskjell. Men vi beter oss egentlig ikke sånn. Og disse tingene er nok et eksempel på hvor vanskelig det er å forutsi. Jeg husker ikke om det var du som sendte meg den der, men det var en karikatur av en kar som hadde ligget i koma, og som våkner opp og får høre om alle disse tingene som har skjedd i verden. Og han sier, fantastisk, jeg hadde flaks, for jeg kjøpte vanvittig med put-opsjoner på det amerikanske aksjemarkedet rett før ulykken inntraff. Jeg må være styrtrik nå, ikke sant? Men i virkeligheten så har han ikke fått noe ut av det, fordi alt er forvalt verdiløst. Alle de tingene som kunne gå galt, har gått galt, men kursen har gått den motsatte veien. Men summen av dette er jo, altså hvis du kan trekke de trådene og prøve å komme til en konklusjon, det er at spådommer er bortimot null verdt. Altså det er av og til, og som Howard Marks sa i den ene, jeg husker ikke hva det podcasten hans heter i farten, men den er veldig bra. Og Howard Marks er en forvalter, for de som ikke kjenner han, som er svært internasjonalt anerkjent. Han har vel muligens sluttet som forvalter nå, men i hans levetid så hadde han gitt 5 spådommer, altså sånn, og de hadde gått inn. Men det er jo ikke noe du kan gjøre hver dag, og det er det vi forventer stort sett
av analytikere og andre å gjøre, er at de skal, og som de indeed gjør, altså ved at du ser nye spådommer i media så godt som hver eneste dag, men det går tilbake til å ha robuste porteføljer, ha porteføljer som har de egenskapene som du trenger, og da tenker jeg, og ikke mer risiko enn at du kan håndtere. Det er så utrolig mye viktigere enn å forsøke å finne enkeltaksjer eller enkeltsektorer nå og da, eller å tro at du skal slå markedet. For det viser seg at det er nesten ingen som klarer det. Så det er mye viktigere å med porteføljekonstruksjon, det å bygge en fornuftig portefølje og bare bli sittende med den. Og det var et eller annet sted jeg så, nå husker jeg ikke hvor det var. Og nå mener jeg ikke å rappe noen annens verk uten å gi kredit for det, men det var den beste avkastningen hadde døde mennesker. Og det var noen som da hadde investert i et eller annet, ikke sant? Og så døde de. Og så av en eller annen grunn så fant arvingene dette her 20, 30, 40, 50 år senere, hva de hadde gjort. Og det ga bedre avkastning enn noe annet. Og hvorfor? Jo, fordi de kunne ikke da overprøve og hele tiden ha ideer om å lese ting i avisen, som gjorde at de gikk ut av det fondet inn i det og gjorde dette i stedet for det og trodde at sånn vil det være. Så hvis det er et take som lytterne kan ha av dette, så er det porteføljekonstruksjon er mye viktigere enn noe annet, enn å tro at du skal kunne, du eller rådgiveren din for den saks skyld, kan forutsi fremtiden. Begynte det med et spørsmål fra deg som jeg tok av helt på, eller hvordan var det da? Jeg husker ikke hva jeg snakket om. Ikke jeg heller. Jeg vet ikke hvor det der begynte, men det var noe dit det gikk. Men, jo, du spurte om dette med Trump og fulgte med, så ja, jeg gjør det, men og for meg så ser det ut som det er absolutt mulig, jeg vet ikke i hvilken grad sannsynlig, altså i hvilken sannsynlighetsgrad, men at han kan bli gjenvalgt. Apple er jo et selskap som nesten alle andre selskaper i de sektorene de opererer i emulerer, så hvis Apple gjør noe, så gjør alle det. Og de har jo veldig høy kvalitet på produksjon og veldig høy kvalitet på produkter. Og nå skal de angivelig begynne å bruke 3D-printere for å produsere de her metalletuiene til klokken sine. Og så vidt jeg vet, det er en av de få produktene som skal produseres på den måten. Og det kan jo virkelig være et sånn gjennombrudd for 3D-printing som teknologi. Det finnes jo norske selskaper som opererer i det feltet, og det har vært et generelt løft for hele sektoren etter den nyheten kom ut på Bloomberg. Oh, nice. Det er spennende teknologi. Amerikanske finanstilsynet vil ha mer innsyn i hva de... Jeg visste ikke at det fantes high-frequency-tradere av amerikanske statsobligasjoner. Oh, jo. Men det er noe sånn regelendring som gjør at de i praksis får mer accountability og mer innsyn inn. Og det blir mer innsyn i hva de holder på med da. Visste du at det var high frequency treasuries? Absolutt. Altså dette, ja, absolutt. Og Robin Wigglesworth, altså friend of the pod, eller vi er i hvert fall friends av ham, i Financial Times, han og jeg hadde jo en litt opphetet diskusjon om akkurat det der for, tror jeg var i 2020. Men poenget er at da etter finanskrisen, da man forhindret bankene fra å drive egenhandel, og til begynne med så gikk det jo også utover market making, også av statsobligasjoner, så ble jo det kontret fra finansielt hold at det ville gå utover markedet og markedenes likviditet. Fordi hvis du tok bankene ut, bankene som hadde da solid egenkapital, var ikke å kunne da sitte på verdipapir de kjøpte eller sitte med short posisjoner over tid, så ville
marketmakingen bli overlatt til private aktører, hedgefond og andre, og inn i der kom da high frequency tradere inn i, også inn i treasury markedet. Og husk på at dette her er aktører som ikke har kapasitet eller ønske om å sitte med inventar. Så når de kjøper noe, så har de tenkt å selge det så fort som det overhovedet går an, selvfølgelig med en gevinst, men det kan dreie seg helt ned i mikrosekunder. Og myndighetene snudde det døve øret til bransjens advarsler om at dette her ville skape volatilitet og til tider situasjoner hvor uten likviditet i markedet, hvilket vi blant annet så under covid. Og at man, det er helt merkelig, finner jeg, fordi det er det du har fått. Du har, all marketmakingen i dag, eller nesten all marketmaking i dag, består da av high frequency tradere som stiller for så lite volym som overhodet mulig og har tenkt å kaste ut det. Og hvis de kjøper noe, skal de selge, og hvis de shorter noe, eller altså med andre ord, de selger noe, så skal de ha det tilbake igjen. Det er blitt den infrastrukturen man har. Det er ingen som absorberer salgspress eller kjøpspress. Hvis de forstår at det er et stort salgs- eller kjøpspress, så bakker bare prisen av, og du får en mye dårligere kurs enn du ville få før. Tidligere så kunne du kjøpe hundrevis av millioner i statsobligasjoner uten å flytte kursen. Du kunne sikkert kjøpe milliard uten å flytte kursen. I dag flytter du med små beløp. Så dette er rett og slett en konsekvens av regulerende myndigheter og lovgivere som ikke som var politisk motiverte og ikke forsto effekten det kunne ha på markeder. Og nå, de her høyfrekvensaktørene må jo være med i Finra nå, og da er det da de andre reglene som gjelder, og man vil kanskje få enten oppbremsing, eller i hvert fall, om ikke mulig, innsyn. Mm. Videre, nå er det jo nesten ikke vært en episode siden i vår, at vi ikke har snakket om zero day to expiry opsjoner med veldig, veldig, veldig kort forfallstid. Financial Times har skrevet en sak om det, og det var jo det vi diskuterte på vår siste episode, om det kunne skape trøbbel eller ikke. Og de har snakket med analytikere som sier at de har sett økt volatilitet på grunn av denne type opsjonshandel, spesielt i ETF-er knyttet til S&P 500-indeksen. Bank of America er uenig, men de påpeker igjen det der risikoen for det gammaskvisen som vi ble vitne til i 2001 med GameStop og en rekke andre også. Det var vel ikke 2001, det var vel i 2021. Ja, til det vil jeg bare si at det siste året, altså Financial Times skrev faktisk to artikler på samme dag om det samme. Jeg leste dem begge, og jeg så også på hva Bank of America har skrevet om det. Og vi har snakket om dette tidligere, blant annet det der at de forfaller jo, altså det er ikke fysisk oppgjør, men opsjonene cash avregnes, altså avregnes mot en sluttkurs ved slutten av dagen, slik at du tar ikke med deg inventar inn dagen etter. Så når opsjonen din har forfalt, hvis du var long den opsjonen, og den hadde en verdi, så er det differansen mellom sluttkursen den dagen og innløsningskursen din som beregnes, og så får du det på konto. Du vil med andre ord ikke beholde, hvis det er en indeks, altså en posisjon i indeksen dagen etter. Er du shorten, så skjer akkurat det samme som jeg nevnte, slik at den opphører, og den drar ikke med seg en eller annen legacy inn i dagen etter og derfor kan påvirke markedet. Det som selvfølgelig kan påvirke markedet, det er hvis marketmakere har sittet short eller long dette her, og de har inventar inn. Men the proof of the pudding is in the eating. Og hvis det, når man da hevder at dette har medført høyere volatilitet, så vil jeg si det at det siste året så har volatiliteten beregnet ved hjelp av VIX-indeksen halvert seg. Så det er ingen tegn på at dette her har noen effekt. Og VIX-en er nede i 13 i øyeblikket.
Det er ikke dramatisk whatsoever. Altså, vi har sett den lavere, og det så vi før det smalt i 2020. Og da påpekte vi også, da hadde vi VIX under 10%, og det nesten aldri hatt. Men det er ingenting som tyder på det. At det intradag i løpet av dagen har vært aktivitet. Ja, noen ganger så har det det, men hvis du sammenligner, og jeg ser på dette på 5 minutter, 10 minutter, 15 minutter, 30 minutter, times basis, med andre ord, forskjellen mellom høy og lav på disse indeksene, hvis du går og ser på det og sammenligner med før disse zero day to expiry opsjonene oppstod for fullt, så var de faktisk mer volatile før innenfor disse periodene. Noen ganger så ser vi det spike. Absolutt, noen ganger, og det varer gjerne en, for eksempel en 15-minutters periode eller noe slikt noe, men det er, foreløpig så er det ikke noe dramatikk. Betyr det, og det er det også Bank of America har konkludert med, betyr det at det aldri vil kunne være noen som helst form for volatilitetsøkning som følge av dette? Nei, det gjør det ikke. På samme måte som hvis du holder dynamitt adskilt fra fengheter, så kan du ikke si at det aldri vil komme en situasjon hvor den dynamitten kan gå av, men du har gjort alt du kunne for å sikre den. Men jeg synes at, altså, kan folk tjene og tape penger på dette? Absolutt. Det er helt klart. Men de som nå tiltrekkes mot dette, så, og som ikke er institusjoner, er ofte folk som har en eller annen formening og tro på at de kan forutsi prisen på indeksen, for eksempel i løpet av den neste dagen. Og de tenker kanskje ikke nødvendigvis på det at hvis det kommer tall den dagen, altså, og da tenker jeg økonomiske nøkkeltall som er viktige, så reflekteres det allerede i prisen. Så at folk abuser dette her, det er godt mulig, men i så fall så er det kortvarig smerte, så jeg synes at det negative, altså narrativet som bygges rundt dette her, er sterkt overdrevet. Men som sagt, jeg sier ikke at ikke dette kan få uheldige virkninger. Jeg vet ikke om et eneste finansielt instrument som ikke i gitte situasjoner kan påføre markedet og markedsaktører skade. Så, og jeg ser ikke dette som eksepsjonelt. Det er en sånn indikator som enkelte bruker for å spå trøbbel. Og det er når store aktører som har veldig lang fartstid tar penger av bordet. I Norge så var det jo et meglerhus som med gjentatte ganger prøvde å børsnotere seg og på en måte kåla toppen. Til slutt ble børsnotert og ble fusjonert inn i et annet. Men hvis du husker når Petrobras børsnoterte seg, det var i 2010-2011, rett før eurokrisen, og folk så da på det som en fantastisk ting, men en annen måte å se det på er jo at Petrobras deriske tar på en måte penger av bordet. I 2019 så tok Saudi Aramco og gjennomførte en børsnotering rett før covid. Nå er det tilfeldig, men likevel. Og nå planlegger Saudi Aramco den største emisjonen noensinne i historien. Mm. 500 milliarder kroner. Og det er litt interessant at verdens største pengepung trenger mer penger. Ja, det skal sies at denne har jo vært planlagt ganske lenge, og i hvert fall utsatt en gang. Så de har jo på en måte ønsket å gjøre dette her ved en tidligere anledning, men nå, altså, hvis du skal gjøre noe sånt nå, så må du jo på en måte ha et benign, altså et vennlig innstilt marked til å gjøre ting i, og antageligvis har de funnet det nå da. Eller det vil jo vise seg, for det er jo mye penger de skal inn. Jeg vet ikke helt hvem det er som er kjøpere. Det er oljefond, og det er Abu Dhabi, og det er diverse, ikke sant? Altså, det her er jo liksom rubbing Peter to pay Paul til en viss grad. Og nei, jeg bare tenker at det, er det en sånn toppindikator? Kanskje, kanskje ikke. Men det er i hvert fall noen som har lyst til å ta penger av bordet. Om det er for å bygge idiotiske boligprosjekter ut i ørken, eller hva det er de skal bruke pengene på, det vet jeg ikke. Ja, altså det kan jo være litt grann som oljefond, ikke sant? Som da bruker pengene sine til å investere i annet enn i oljesektoren, for å si det på den måten, for å spre risikoen, apropos det å... Softbank.
Ja, ja, SoftBank. Det, ja, godt, godt poeng. Det å lage en mer robust portefølje, jeg vet ikke hva Saudi skal, har tenkt å gjøre med pengene, men så vidt jeg forstår, så er jo, skal jo noteringen foregå ved Riyadh-børsen, stemmer ikke det? Mm. Og bare det gjør vel at en del aktører ikke vil kunne delta. Altså rent fysisk har du ikke koblingen opp mot Riyadh. Det er ikke en standardisert vanlig børs. Så jeg tror det er rent praktisk vanskelig å gjennomføre. Ok, ok. Jeg vil tro det. Tror ikke du det? Nei, jeg er usikker på hvorfor man har valgt det på denne måten. Men, altså det, hadde de gjort det på, i London for eksempel, så ville jo det ha vært en vesentlig mer attraktiv proposisjon. Ja, det er akkurat det. Det var egentlig det jeg mente som gjør at, er at du vil ha færre interessenter enn om det blir gjort for eksempel i London eller New York. Så, kan det være at de har lyst til å selge til sine egne? Er det så mye penger internt i London at de kan gjøre det? Jeg vet ikke. Jeg ville trodde at hensikten var å ikke gjøre det. Er ikke det sånn 3000 prinser i House of Saud? Tror du det? Ja. Tenk deg det drama, det må være bak forhenget der. Jesus Christ. Ja, det er en mann som bestemmer, så... Ja. og historien har vist at det går litt dårlig med de som måtte være i opposisjon til ham. Jeg har en nyhet som du ikke vet om, som jeg ikke har lagt inn i regnarket. Kom igjen. I 2029 kan det være at du blir GPS-sporet i bilen din. Hvis Statens Vegvesen, Skatteetaten og Arbeiderpartiet får viljen sin nå. Det siste er noe de har hatt i, det har vært et forslag i partiprogrammet deres i mange år, men nå har Statens Vegvesen og Skatteetaten lagt frem 4 alternativer. De kaller det veibruksavgift og alt sånt. De nevner ikke hva det er. Det er GPS-enhet i bilen din. De skal vite hvor du er til enhver tid. Det høres så orwelliansk ut, men nå er det en sånn GPS i bilen min som det er, men... Ja, men det er ikke sånn at folk kan sitte og koble seg på den uten at du vet om det. Nå har du jo en telefon på deg hele tiden, og man er jo overvåket i veldig stor grad uansett. Absolutt. Men herre fred. Ja, jeg er enig. Og overskriften i alle avisene fra NTB var at det kan være milliardbeløp som koster deg, og milliardsjokk og sånne ting. Men pengene er noe problem her. Er ikke det overvåkinga? Stasi-level overvåking? Jo, det er det. Neste er å få en chip i skulderen. Men trenger jo ikke det når du har mobiltelefonen på deg. Nei, ikke når du har mobiltelefonen på deg. Legg den aldri fra deg, så... Jeg gjør det. For å se på den måten. Og jeg har også tilgang til Faraday-bag, så hvis det er det om å gjøre. Ja, hvis det er det om å gjøre. Men min mobiltelefon er ikke med alle steder jeg er, for å si på den måten. Det er den ikke. Nettopp av den årsaken. I Kalifornien, eller i Florida nå, så er det liksom, på den ene siden så har du sinnssyk vekst i eiendomsprisene. 17% i Miami, liksom. Fra år til neste, og generelt vekst i USA, på grunn av det er ingen som selger bolig når du har de lave fastrentelånene som du har inngått før 2021. Vet du hva snittet ligger på? På fastrente? Nei, ja, snittrenten på boliglån i USA, altså hvis du ser det i USA. 7,2. Nei, hva de faktisk betaler. Altså, det er vel en 2%, kanskje? Nei, 3,5. Ja. 3,5. Men du har liksom den kontrasten, du har vanvittig mye tilreisende nye innflyttet i Miami, som da gjør at den boligprisen der vokser raskere enn noen steder på jorda. Og så har du kontrasten da med alt ekstremværet og dramatikken i hele Florida. Dog på andre, på andre kysten da, altså på vestkysten, men at folk nå slutter å ha boligforsikring fordi at det rett og slett for dyrt. Det var en artikkel i Wall Street Journal om det. Men du kan si den innflytningen til Miami, det er Miamis svar på, og det sier jeg med tongue in cheek, Bø i Vesterålen, og det er at det er
gunstigere skattemessig å ha drive næringsvirksomhet fra Sør-Florida og Miami enn det er for eksempel fra østkysten og vestkysten av USA. Og det du har sett er teknologiinvestorer fra vestkysten flyttet til Miami, og du har sett finansaktører fra østkysten flyttet til Miami, og det har gitt en enorm press på boligmarkedet der borte, og det er det som egentlig reflekteres her. Absolutt, men det som er kontrasten her er jo det, altså det var jo for eksempel Springflo i forrige uke der, på vestkysten av, altså på andre siden av der Miami ligger da. Og det var vel den verste noensinne, de debatterte om det var verre enn i 93 eller ikke. Og det gjør jo at boligene nå, det er jo veldig robuste boliger, de står på påler og alt sånt, tåler mye. Men det værtrykket er ganske ekstremt, og hvis det kommer en skikkelig svær en, så spørs om du sparer så mye på å ligge i Miami da, eller ligge i Florida. Ja, jeg vet ikke. Miami har vel ofte klart seg, har de ikke det? Altså, det kommer vel fra andre siden, tror jeg, som regel. Ja, men de har ofte klart seg hvor disse hurricanes har gjort landfall nord for Miami. Det er sikkert så. Derfor Miami ligger der det ligger, skulle jeg tro. Ja, og det er også deler av Karibien, eller Kine, som også har liksom hele tiden, altså by the grace of God, unngått disse store orkanene. Og så har de gjort det høres bare ut som en risky trade, det er alt jeg tenker. Ja, mulig. Du kjenner det nok godt. Altså. Det var jo slik, det var vel i år, var det ikke det? Jo, jeg tror det var i år da jeg var der borte, da blåste det så fælt at vi mistet vel, jeg tror vi mistet strømmen mens vi drev og tok opp. Og da hadde jeg vært rett før. Ja, da hadde jeg vært ute, og det var, altså vinden var sånn, det var nesten umulig å klare å gå mot den. Så det trykket på. Så, men prisene, altså det er som du sier, alt er blitt veldig dyrt nå i... Men forsikring er, altså det er uninsurable nesten. Ja, det er jo, det blir garantert et problem. Du ville tro at selskapene ville komme inn og by, ikke sant? Altså hvis noen er uninsurable, det er alltid noen som er villig til å ta risken om det er reassurert i Lloyds eller hvor det er, så vil du tro at det er noen som klarer å, en aktuar som klarer å beregne en fair value for dette her, og et selskap som da sørger for at prisen de tar ligger over der. Men hva vet jeg? Jeg vil jo tro, altså det er jo snakk om å få spredt den risikoen på nok enheter. Statnet hadde en markedsanalyse de publiserte, jeg tror det var i helga nå, og der de hadde en greie over, altså det står ikke så veldig, det handler om energibalansen i samfunnet, og så var det i overskrift egentlig som jeg synes oppsummerte den greit, litt nedi negativ kraftbalanse hvis det ikke kommer ny produksjon, og det synes jeg sier alt. Og de snakker om alt mulig annet, det er jo Statnet, så det er jo ikke så veldig overraskende at de ikke snakker om eksporten. De snakker om alt annet enn eksporten, og det de basically sier er at Norge har ikke nok strøm. Nei, og da skal vi ha gått igjen, og da kunne jo den diskusjonen med Melkøya kommet opp, og en hel del andre ting. Ja, og eksporten, og det er jo tusen ting vi kunne ha gjort, ja. Og kunne ha diskutert, men her sier de man bygger mer. Og det er jo for så vidt sant, man må sikkert bygge mer hele tiden, men det koster jo penger. Ja. Når vi samtidig pøser ut, eksporterer til andre, så er det vel det der et sluk av en annen verden. Så da skal norske skattebetalere antageligvis da opp med penger for at man skal bygge ut, for at strømmen skal bli dyrere, fordi vi eksporterer til utlandet. Jeg tenkte på det der med eksporten, for det har jo vært diskutert hele tiden. Nei, Norge har signert med EU, vi kan ikke gå tilbake på det. Så bare... Men hvorfor kan Tyrkia sitte og forhandle ad hoc med Sverige om NATO-medlemskap, mens Norge kan ikke forhandle med EU? Ja. Sitter ikke vi i akkurat like sterk posisjon overfor EU som Tyrkia gjør overfor NATO? Det kan jo være at noen norske politikere ønsker å utmerke seg i en debatt med EU, kanskje se for seg kanskje en karriere der, hva vet jeg? Kanskje. Jeg skulle bare ønske at man satt Norge først én gang. Ja. Og så kan man gå tilbake og sette Brussel først igjen, men bare én gang. Ja, det hadde vært hyggelig. Det er jeg helt enig i, hvert fall når avgjørelsene om det vi har drivet med ble fattet på feilaktig grunnlag, så er det jo
rimelig at man kunne ta den rollen. Jeg helt enig. Det ville vise respekt overfor folket. Fallende diamantpriser. Ja. Vet du hvorfor det opprinnelig er så høye priser på diamanter? Nei, det vet jeg ikke. I 1930 så var jo ikke diamanter dyr. Diamanter er ikke sjelden. Det er en myte. Diamanter er jo overalt. Mm. Men frem til sånn 1998 eller noe sånt, så var det De Beers-kartellet som eide typ 98% av alle diamanter og lagret dem. Men grunnen til at det ble så dyrt var en reklamekampanje gjennomført av han som er faren til markedsføring, nevøen til Freud. Og før det så var ikke diamanter dyr. Og det samme, og det var i 1930, og så nesten over natta ble diamanter dyr og sjelden. Og det samme gjorde de i Japan typ 30, 40, 50 år senere. Det er bare markedsføring. Mm. Det er derfor det ikke finnes en diamant ETF, liksom. Wow. Men nå faller prisen. Ja, 39% på en måned på et karats diamanter, fra $1,400 hver karat og til 850. Så det er jo dramatisk det i seg selv. Men det er i hvert fall voldsomt. Bra for de som ønsker å kjøpe den slags. Litt mer kjedelig for de som sitter med dette her i en liten sånn en liten tøypose i safen. De sier jo det at hvis du går inn på en sånn diamantbutikk og kjøper diamant, og så går du til nabobutikken som kjøper og selger, og så prøver du å selge, så får du 10% av beløpet. Der har du verdien. Ja, det er vesentlig lavere. Jeg så på dette her for veldig mange år siden. Jeg var i Hatton Garden, så jeg var i Antwerpen og kikket på det, og det er helt håpløst. Det er null likviditet på det der. Men det var sånn roughly de nyhetene vi hadde sett på. Ja, og så bortsett fra det, så er det jo en ting. Altså, jeg ser på dette statlige nedsalg av Argentum, eller vurderer salg av Argentum. Og Argentum, bare, det er jo da dette. Det er jo ikke et PE-fond egentlig, fordi det er et fond av fond som staten satt opp. Så staten satt opp et fond, ga det penger, og de pengene ble da investert i andre fond som drev med private equity. Og det var jo helt fantastisk for de som hadde eller var i ferd med å starte private equity-fond i Norge, for plutselig fikk de enormt med forvaltningskapital av staten. Og det vi vet er, altså historien har vist at dette var i en periode som var helt utrolig bra, altså med fallende renter og kvantitative lettelser og derav stigende aksjeverdier, så det har gått helt utrolig bra. Men så kom da den debatten hvor de ansatte ikke de lenger skulle kunne være medinvestorer, fordi de fikk anledning til å investere i dette her også, så de fikk jo fantastisk avkastning, de ansatte. Og så sparket Vestre styret, som da ikke ville gå med på videre kutt i goder. Og nå sitter da staten igjen og eier dette her Argentum med et nytt management. Men hva er verdien av noe sånt nå? Altså fond i fond verdien, den er, altså hvis du ser på et annet fond i fond, ikke statlig eid, så ligger verdien i det, det ligger i at du beholder forvaltningskapitalen og alle kundene i fondet. Verdien er nettopp kundemassen. Her er kundemassen en, og det er staten, bare så det er sagt. Så du kan lure på det. Og i tillegg så har de som drev dette i suksessperioden godt hjulpet, må jeg si, av en fantastisk oppgang i aksjemarkedene og nedgang i renter og alt det der vi snakket om i sted. Veldig mye hjulpet av det. De har, begynt sitt eget. Så du har ikke det samme management-skillet, nummer én. Du har ikke tusenvis av ulike investorer og institusjoner som aksjonærer. Så jeg lurer egentlig på hva det er du selger. Og det vi har sett er at fond i fond generelt har
falt veldig i verdi, altså den verdien som andre investorer, andre finansforetak har vært villige til til å gi for disse. Så jeg må jo si at dette her skal bli spennende å se. Også utifra at liksom skillsettet med private equity, altså de som valgte aksjene og selskapene som de da skulle investere i, det var ikke de som satt i Argentum, men de som satt i underfondene som Argentum hadde investert i. Så jeg er litt, sånn, litt spent hvordan den matematikken skal settes opp, og begrunnelsen skal settes opp, så det blir en spennende sak fremover å følge med i. Så var det en annen sak jeg så, og det var Nvidia. Nei, det heter Nvidia, jeg tenker meg, men gjør ikke det? Altså selskapet som da lager disse prosessorene som benyttes til, ja, det er, de er jo ikke det eneste, men de er i hvert fall en av de mest kjente som lager prosessor til AI-maskiner. Og de er da opp 200, altså aksjen har steget 215,000% siden børsnoteringen i 1999. Altså vi kan liksom si hva vi vil om bitcoin, men altså 215%, det er så det holder. Og hvis du investerte $10,000 på IPO-en, altså ved børsintroduksjonen, så er den verdt $21,5 millioner i dag. Men i løpet av den tiden da, fra 99, altså 1999 frem til 2023, så har aksjen falt mer enn 50% ved 12 tilfeller, og mer enn 90% ved 2 tilfeller. Så det forteller jo hvor sterk mave, altså, eller risikotoleranse du måtte ha for å kunne nyte godt av de 215,000%. Det er verdt å minnes, fordi vi hører jo alltid om ting som har gått voldsomt opp, men det er ikke alltid vi forstår at du kan si at basehopping er som en sånn godnattsang for barna i forhold til den adrenalin turen du har vært med på for å kunne oppnå disse 215,000%. Men du hadde et eller annet om det. Du mente at dette var opprinnelig finsk, var det ikke det? Eller finsk? Nei, men det var mye finsk. Jeg tenker på når, i tidlig fase, fordi Nvidia driver og slåss med et selskap med 3DFX. Og det var, jeg mener at det var et finsk selskap som var det aller første grafikkortet som kunne produsere 3D-grafikk. Så det var litt sånn blanding av historie her, men de har jo lang historie fra tilbake til 93. Ingen skjønte jo hva det her, altså GPU er jo en relativt moderne oppfinnelse. CPU, altså en prosessor, er mer en altså den gjør ting i rekkefølge, mens en GPU kan gjøre parallelle prosesser, som er grunnen til at det funker så utrolig godt til ting som AI, for eksempel, at du prosesserer på en helt annen utgangspunkt. Men det er rart det der, å tenke tilbake når jeg brydde meg om sånne her ting på 90-tallet, liksom, og hvor umulig det var å se hva Nvidia kom til å bli. Selv bare for noen år tilbake, rett før bitcoin tok av, hvor vanskelig det var å se potensialet i Nvidia, som så ut som i aller høyeste grad et ultranisjeprodukt i en ultranisje. Mm. Et lavskala nisjeprodukt som noen få personer var interessert i. Små antall mennesker, liksom, noen millioner. Og så ble det utrolig viktig utvinning av kryptovaluta. Så døde det ut, og så kommer AI det sekundet det, og så ser du at AI er enda større. Og nå er det jo det mest ettertraktede nesten produktet på jorda, er jo en av de H100-kortene. Ja, og det igjen forteller jo sitt om vår evne til å forutsi. Ikke sant? Altså, helt umulig å forutsi noe av det. Nettopp. Helt umulig. Nettopp. Så skulle du egentlig ha fått med deg
Nvidia, så vil jo det ha, sannsynligvis ha skjedd ved at du har investert i et eller annet teknologifond. Og der skulle jo også forvalteren vært mer enn en kall for å ha sittet på noe som da halverte seg, ikke sant, med ikke ujevne mellomrom, men hele tiden, men mer enn 12 ganger, og mistet 90% av verdien sin 2 ganger. Det vil være veldig lett for en forvalter å si, og spesielt når han blir da spurt om hva han har i porteføljen og hvordan han tenker, så vil det være veldig lett for en forvalter å si at nei, det der kuttet jeg ut, altså jeg orker ikke å være med på. Så det sier sitt. Ellers så, på den positive siden da, så har da Financial Times, eller en journalist i Financial Times, gjort en studie av suksess, det de kaller suksessrike mennesker. De har da blant annet, det er Jamie Dimon som ble avbildet i forbindelse med dette, men de har sett på veldig mange mennesker fra næringslivet, banker, teknologiselskaper, mange sånne ting, Zuckerberg er blant dem og så videre, for å se om det var noen fellestrekk hos disse menneskene. Hva er det disse menneskene gjør som vi andre dødelige ikke gjør? Og det var interessant å se, for det er absolutt fellestrekk. Og det interessante med disse fellestrekkene er at hvis du skal gjøre det, så koster det deg ingenting annet enn en innsats. Og jeg tenker at hadde noen sagt at vi skal løse disse problemene for deg, men det koster deg 2000 kroner måneden, eller 10 000 kroner måneden, eller et eller annet sånt, så hadde man tenkt at da må det ha en verdi, så da, det skal vi være med på. Men fordi dette her er gratis, og jeg skal gå igjennom litt hva de fant ut, så vil antageligvis 95% ikke gjøre noe med det. Men her er de tingene. Det ene var folk de studerte, viser seg fellestrekket. Det ene var de sto opp tidlig om morgenen. Og de sto opp tidlig om morgenen rett og slett for å få litt tid, egen tid som de da kunne bruke. Og jeg skal komme tilbake til hva veldig mange bruker den der tiden, eller faktisk alle brukte noe av den tiden til. Det andre de gjorde var å redusere antall beslutninger de måtte ta om morgenen, og det har med det psykologiske at det er grense for hvor mange gode beslutninger vi kan gjøre i løpet av en dag, og du er mer opplagt på begynnelsen av dagen, slik at det er lettere for deg å fatte gode beslutninger tidlig på dagen enn når du begynner å bli sliten mot slutten av dagen, hvor du tenderer til å ta shortcuts i beslutningsprosessen din, rett og slett for å bare komme igjennom. Så de aller fleste dødelige vil da ikke være i stand til, altså det er, som jeg sa, det er grenser for mange gode beslutninger du kan fatte i løpet av dagen. Så hva gjorde de om morgenen? Jo, de planla dagen i forveien hva de skulle ha på seg. Når det gjelder Mark Zuckerberg, så har han bare bestemt seg for at han skal ha t-skjorte, for han vil ikke bruke tid på det i det hele tatt, så han går i t-skjorte og muligens solabukse, jeg antar det han har på seg, men i hvert fall, det var en av måtene han gjorde det på. Andre la klærne sine klare kvelden i forveien, slik at de kunne bare uten å tenke seg om, hoppe i klærne. Vi vet alle, hvis du skal pakke om morgenen og skal gå tidlig, hvor frenetisk og gærent det kan være. Altså, du har høy puls og prøver å huske ting, og du kommer halvveis ut døren, og så har du glemt et eller annet, og så videre. Helt håpløst, i hvert fall, synes jeg. Så det ene var da å redusere antall beslutninger. Mosjon. Samtlige gjorde en eller annen form på emosjon. Og det er ikke så viktig, altså du må bare finne en som passer til deg. Slik at det er ikke meningen at du skal pushe deg sånn at du får ubehag for ubehagets skyld eller noe sånt, men det å få emosjon på morgenen hjelper å få i gang både kropp og hodet, altså du får liksom økt blodtilførsel, og det hjelper også på en endorfinproduksjon din, som gjør at du blir gladere i seg selv. Så det var viktig. Jeg nevnte dette med beslutninger, og så kom de da til at man skrev opp de tre viktigste tingene, de tre tingene som de skulle gjøre den dagen, som hadde prioritet.
Og det har jeg hørt fra mange, at de bruker det, og det gjør at de kommer igjennom den dagen, og da kan de på slutten av dagen si, ja, jeg fikk gjort det der, og du får på en måte en velværefølelse ved at du har klart å gjennomføre de tingene du har satt deg. Så noen drev med alt fra Krav Maga til stretching, altså den motionen, andre jogget seg en tur, gikk på et treningssenter, det var ikke så viktig. Altså finn noe som passer for deg, og så end liksom litt på rutinen av og til, slik at du får litt mer effekt av treningen. Men disse tingene dette gikk igjennom hos disse menneskene. Det er enkle ting. Og så så de på noen av morgenrutinene til andre. Beethoven har laget seg da kaffe med ikke mindre eller flere, men akkurat 60 kaffebønner. Jeg vet ikke helt hva det kalles, altså det at du er opphengt i det, men det var en del av hans rutine, mens Warren Buffett drakk en cola. Jeg vet heller ikke om det er så positivt å få et sukkersjokk som first thing in the morning. Men disse var egentlig de enkle tingene som alle kan gjøre, hvis de vil. Så det er bare opp til din egen motivasjon og tiltak å kopiere dette her, fordi det virker, dette er fellestrekkene for folk som får ting gjort. Og det er helt garantert, hvis du sjekker noen av disse i Norge som har hatt suksess innenfor forskjellige områder, så jeg er sikker på at det finnes noen tilsvarende rutiner hos de aller fleste av disse her. Men det er enkelt å få til. Altså det er, ok, du må stå opp tidligere om morgenen. Da kan du legge deg tidligere om kvelden hvis det er et problem. Prøv å stå opp samme tid hver morgen. Og om du velger å meditere, mindfulness, eller om du går ut og løper en tur, det viktige er at du gjør et eller annet, sånn at du får litt bevegelse, men også det vi kaller på engelsk clarity of mind, før du går i gang med dagen. Så jeg tenkte at det var verdt å dele, og håper egentlig at folk give it a shot, for liksom nedsiden er veldig liten. Altså nedsiden, men du må jo da gjøre det nok dager til at at dette kan bli en rutine for deg, så det hjelper ikke om du står opp i morgen, tirsdag morgen, og sier ja, klokka 5, det der virker ikke for meg, jeg er trøtt fortsatt, og ikke klarte jeg å finne på 3 ting å gjøre, og så videre. Du må på en måte gjøre det som en disiplin. Helt til slutt, så kunne jeg bare tenke meg å takke Norwegian Hull Club, som jeg holdt et foredrag for halvannen uke siden utenfor, på Herdla utenfor Bergen. Mest fordi de stilte utrolig interessante og ganske krevende spørsmål, men jeg synes denne sesjonen var veldig, veldig bra fra mitt ståsted på grunn av den feedbacken og det engasjementet som de ga. Så jeg har for øvrig et foredrag på et privat arrangement i Oslo denne uken og neste uke i skal jeg snakke på karrieredagen i Bodø. Så det blir spennende det også. Det var de tingene jeg hadde tenkt å nevne. Noe fra deg? Nope. Da er vi tilbake neste uke. Ha en fin uke.